Bønder kaller de seg i Trøndelag Sankeri, og som bønder forvalter de naturens ville ressurser med omhu og omtanke. De høster av skogens ville grøde og tilbyr i dag omtrent 250 ulike produkter innen planter, sopp, bær, tang og tare. Alt høstes skånsomt, slik at artene består år etter år. Foruten å glede gjester ved storkjøkken rundt om i landet med sin lekre fangst, holder de kurs og driver omfattende formidling for å spre kunnskap om ville, spiselige vekster i villmarka, og hvilken enorm matressurs som vi kan glede oss over i skogen og i fjæra. Hei, jeg er Jim André Stene, og er gründer av Trøndelag Sankeri.